Å drikke en mos av frukt og bær har blitt en trend her til lands. Ja, så populært har det blitt at Anders og Bendik kan leve av å drive smoothiebar her på Grünerløkka i Oslo. Og for dem er smoothie mer enn bare en drikk. Altså, vi selger jo ikke bare smoothie her vi da, ikke sant? Vi selger en opplevelse, og da er jo navnet på smoothiene relativt viktig. Vi kunne godt bare kalt det for banansmoothie, men det er jo lame da. Ja, men hvis vi kaller det for eksempel Top Dollar Tropical Thrive, da er vi oppe og nikker på noe relativt fresht. Oppe og nikker på det! Få på noe motion, commotion, explosion, berry blast. Typer vi kjører en stunning running purple face haze. Er det med musli? Har du en som er liksom når... Da vil jeg gått for en crunchy brunchy temptation munchy, hvor er hunchy of love? Skal vi gå for det? Tropical thrive. Skal vi kjøre en runde mynten, eller? Smoothie-bransjen har lenge vært innovativ med nye helsetilskudd som vetegress, spirulina og rosa Himalaya-salt. Og Anders og Bendik er stadig ute med nye, sunne ingredienser. Banan, honningmelon og iguana-melk. Iguana-melk. Er ikke det fra en øgle? Jo, det er rett fra øglepatta. Vet du hvor fresh det er, eller? Altså, vi aner ikke hva halvparten av det vi putter i er for noen gang. Iguana er noe av de eldste dyra vi har på planeten. Men folket elsker jo. De vil jo ikke bare ha jordbær og banan lenger, for å si det sånn. Og vi elsker når det skjer. Altså, hadde det ikke vært for goji-bær og agave og sånne ting, så hadde jo ikke butikken vår gått rundt. Det blir 129. For en smoothie. Vet du hvor mange iguaner man må melke for å få lagd den her? What's up, Missy Elliot? Oh, kundemor! Kundealarmen går! Men hva tenker du oppi pæra? Hva sier smaksløkene? Hva har du lyst på? Jordbær. Og da har vi en strawberry, strawberry, mango diffusion som er ganske god. Strawnana explosion, blanding av jordbær og banan. Merry berry and a happy new banan. Tickle it. Smooth. Men var det den der husleia skulle betales? Skulle vært betalt i går. Hatter når det skjer. Hatter når det skjer.